I denne oppgaven skal du ta alt det du har lært i denne modulen, og da spesielt Richard Myers 12 prinsipper for multimedialæring, og så skal du operasjonalisere det. Og det skal du gjøre på følgende måte. Du skal ta en PowerPoint-presentasjon som du har laget tidligere, gjerne en du har brukt mange ganger. Og så skal du bruke det du nå har lært om hva som er god kommunikasjon gjennom en PowerPoint. Og så skal du gjøre om den gamle presentasjonen din til hva som du nå forhåpentligvis tenker er en god måte å holde en presentasjon på. Og dette skal du gjøre ved at du skal lage en screencast-film. Hvis du ikke vet hvordan du lager en screencast-film, så kan du også se under oppgaven en beskrivelse av hvordan du lager en screencast-film. Men det du skal gjøre, det er at du skal ikke holde presentasjonen, men jeg vil at du først setter inn den gamle PowerPoint-presentasjonen din, som kan være på 10-20 slides, og så setter du inn den nye bearbeidet PowerPoint-presentasjonen din under. Og det jeg vil at når du går gjennom, du går først raskt gjennom og trykker gjennom raskt sånn 2-3-4 sekunder per slide gjennom den gamle, og så kommer du til den nye som du da legger etter den gamle, og så viser du oss bildene. Vi er altså ikke interessert i hva du snakker om i presentasjonen, men vi er interessert i at du forteller oss på video hvordan du har forandret denne presentasjonen nå, og hvilke virkemidler du har brukt, og gjerne knyttet opp mot Myers prinsipper for multimedialæring.